Det er tid for influensa, dessverre. Men jeg har en god nyhet. Det er en virussykdom, og det kan vi ta vaksine mot. I influensavaksine er det bittesmå doser med influensa som gjør at du får sykdommen i kroppen. Og så bygger kroppen opp et eget forsvarssystem når det kommer. En ting som er viktig, det er å ikke forveksle influensa med forkjølelse. Som oftest blir du mye dårligere av en influensa enn en kraftig forkjølelse. Du kan få høy feber, smerter i muskler og ledd, hodepine og slapphet. Og det er mer intenst ved influensa enn ved en kraftig forkjølelse. Og dessverre, det tar litt tid å bli kvitt dette, men våre beste tips er god håndhygiene, bruk lommetørkle og nys i albuekroken for å hindre spredning av viruset. En del grupper med personer er spesielt anbefalt å ta vaksine. Les mer om dette på vår informasjonsside på vitusapotek.no eller kom innom oss på Vitus Apotek. Hos oss er det alltid helsepersonell tilgjengelig, og det er gratis å spørre. Vi vet. Hvordan går det her? Det er dårlig. Skal jeg ta en liten trall for deg? Synge litt.